cupen, eller? Ja! Har dere tenkt å vinne? Ja! Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire. Og så, hva er det som er årets happening i Østfold 4H i år? Fylkeslei! Og hvor er den? Kalnes! Når er den? 26.–28. juni! Skal dere dit, eller? Ja! Takk for oss her på Kalnes videregående skole, hvor Kalnes-tokt kommer til å skje. Hode, hjerte, hender, helse, vikinger! Hode,